Hold on!
Alene! Bra!
Stop!
Ut igjen!
Allemand. Vec. Ja, Fredrik. Ja. Har du kommentarer, eller? Ja, vil takke alle som har kommet for å se på. Ja. Det synes jeg bra. Ja. Nei, vi sliter jo som vanlig 45 minutter før vi kommer I gang. Ja. Men en annen omgang så det bare ett lag på banen. Og det, ja. Da blir det forskjellen, og det bør det bli også. Ja. Jeg ikke fornøyd med første omgang. Nei. Ikke alt for lang tid før vi på den nivåen vi skal. Mm. Men vi har jo en 14-15 corner som kanskje bør utnyttes litt før også. En god del sjanser også som ja, kunne vært satt, men sånn er det. Tidligere, men, sånn er det. Men vi videre, det det viktigste. Det det viktigste. Så. Gratulerer med seier. Takk I like måte.